fikk altså besøk av Jeppe Gryn og Håkon Terry. Dab. Som ferdig med... Å tape. Ferdig med tapingen. Ja. Og kommer hit for å johnne litt på Common Terry, det greit. Ja, man må jo johnne litt på Common Terry. Ja. Ingenting som litt sunn taping. Det KK-tag fra Martin, hva nå enn det Ja, ja. Ja, og en litt merkelig førstebane av Falco, og nydelig grad der, og solid start fra Martin. Ja, det var en flott kill der på Falco, som ikke burde være så glad i denne banen på, i matchupen. Kommer seg tilbake der. Men fortsatt, det har kostet masse prosent. Ja, det har blitt nesten en hel stokk ledelse nå til Martin. Kommer seg inn igjen også, fra å ligge på bakken. Dette ser skummelt ut for Saf. Det er ikke helt god begynnelse her, synes jeg. Det ser litt rustent ut, eller litt kalde fingre, kanskje. Mulig, mulig. Jab up smash tar stokken, da. Han burde hatt med seg noe lankelunkere. Ja, det burde lankelunket litt før de begynte her, tror jeg. Men... de klanker der og kommer forbi hverandre bare. Martin spiller veldig solid nå. Han vinner mye i neutral. Han dekker mye alternativer. Ja, ja, får veldig solide komboer som gjør mye damage og får Falco offstage. Så nå, så bommer han på tech-chasen der, men for likevel en god delprosent. Han committet til det ene optionet, så han gikk litt tidlig for den wave-dashen, så han fikk liksom ikke... Power-shielder. Nå prøver Martin bare å trade så mye som mulig, ser du sånn. Ja. Det er liksom ikke noe poeng å gjøre så mye annet, så det er bare... Nei, ikke sant. Å gå for misfire der. Oi, hva faen. Men, han fikk til med edge-cancer der også. Det er det. Martin veldig bra game 1 av Martin. Men da går det til Yoshis, for å håpe Saf får gi Martin litt bedre utfordring dette gamet. Ser med en gang litt raskere ut på denne banen, altså. Han gjør det, ja. Han, det er mye mindre sånn trading. Han vinner mye flere exchanges her, så... Han virker mye mer komfortabel. Og det er nesten fin til DI. Og hun kommer seg opp igjen der. Han fikk den første tekken her, men... Så det tyder jo med en gang på det som vi så mot Puff, at han er klar litt matchup-dependent på tekkene. Han er klar hvis du liksom står på banen da. Og catcher Falco der med up-tilt. Får mye prosenter nå. Hva faen. Fin downer der, det altså. Det var finesse over den downeren. Det er mye dobbelt laser fra kanten fra Staff, og det er jo ikke veldig trygt. Det er ikke det tryggeste valget. Nei. Luigi hoppet jo sånn som det er over med downer, og det blir utrolig farlig. Og plutselig er Martin i ledelsen. Ja da, men Falco kan fort få en kill her, men bør prøve å ikke få for mange trades da. Luigi treffer jo utrolig hardt med mange aerials, så det blir fort veldig mye prosent. Ai, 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 dette er skummelt for Saf. Ja, dette kan være avgjørende. Plutselig er han oppe i 70%. Og det fortsetter. Og så tar Martin bare stalker. Veldig bra der fra Martin med en gang. Han er ikke så snill mot Saf. Nei. Det vel, vel, vel. Så den tekker han faktisk, det var imponerende. Wow. Tror dere, hvis det blir en tostokk her, en solid tostokk, at Saf bytter karakter? Vi har jo sett han spiller Fox og Sheik tidligere, så... Jeg tror ikke det, egentlig. Nei, jeg tror han føler at det er Falco som er... at han er i en Falco-fase, kanskje? Jeg vet ikke, men det ser vanskelig ut for denne Falcon her å gjøre noe med Luigi. Det er nettopp det. Martin virker mye mer trygg i matchupen, liksom. Ja. Jeg tror han kommer til å gjøre det. Dette er en flott kill. Jeg tror han bare kommer til å spille litt mer konservativt, kanskje. Veldig, veldig mulig.
Det var ikke langt unna. Hjelpes. Dash attack der fra Luigi. Litt... litt fløbs. Men... Åh, foran en kombo her da. Det er plutselig er det kill prosent på Luigi også. Dette her er plutselig... Åh! Oi, oi! Utrolig bra. Så tar det faen en disk! Det var helt insane. Det er tre stokk comeback, er det ikke det? Hva? Og jeg som spurte siste. Om han kanskje skulle bytte karakter. Jeg tror han blir rekt. Jeg tror han blir. Og da er det plutselig 1-1. Det så jo veldig mørkt ut og ut som en 2-0-situasjon veldig lenge. Er det ikke best av fem? Det er best av fem, ja. Nå skal vi se da. Det var fader meg composure av Saf og komme tilbake igjen der. Ja, imponerende. Spørs om dette er Luigis beste counterpick. Nå har de jo spilt på EFTA allerede, men den er jo relativt lik Yoshis, føler jeg da. Og for Falco som liker å bevege seg opp og ned fra plattformene med Gobor. Fy, Saf har kommet i gang. Nå er lankene lunkne. Ja, han likte ikke første gamet. Ja, han visste han var kom til å være kald første gamet. Fjerner... Luigis beste counterpick. Og nå er han helt klar for nesten helt klar. Han er snart helt klar. Jeg beklager det der, Saf. Det var ikke min feil. Det var Rengplanks feil. Det var min feil. Jeg skal ikke må ikke snakke i commentators curse språket. Der tar han stokken. Oi, det er feil, to ganger på rad da. Han gjorde akkurat det setupet. Shine upper ja, som en edge guard. Ja. Han vet mye mer hva han vil gjøre. Han har klart å tilpasse seg litt hvordan Martin spiller. Han trikser og jonglerer litt med den Luigi'en nå. Ja, nå er det en utrolig rask Falco vi ser her, som er vanskelig å deale med. Det ser ut som han begynner å lese mer og mer av Martin. Men den fordelen, veldig bra av Martin. Vi får se om Martin adapter tilbake igjen da. Eller hva som kommer til å skje. Og for grabben der. Og har muligheten til en stor bombo. Søren. Og plutselig i ledelsen igjen. Jeg vet ikke helt om jeg støtter den der, Martin. Du kan ikke stå på midten av banen og bare charge en F-smash. Nei, det er ikke en veldig god edgeguard. Men får vel killen der, og da er det utrolig jevnt. Plutselig har vi en kvart match. Og utrolig viktig nå å vinne denne matchen og få en eventuell game 5 på sin counterpick. Ja, ja, ja. Det er ekstremt godt å ha den på sin side. Ja. For Saf er det veldig deilig å kunne ta, om han hadde fått tatt en seier på Martin sin counterpick, men Martin klutsjer det da ut. Og da må Saf se backfieldet. Ikke Stadium, ikke Dreamland kunne jeg også sett for meg, men... Jeg tenkte siden vi så på Fountain at han fikk en del av de chaosa oppover, på tanken, liksom, så... Men han har for så vidt også gått mye men for å være... Men Falco har veldig mye sånn banetrixes på den her, da. Ja, ja, og jeg ser for meg at Saf kan det ganske bra. Så... Og han har gått mye for ikke sette opp laservegger, men å faktisk være... Og støffe Luigi da, før Luigi får gjort noe. Sånn som der. Og får den killen, veldig bra. Han setter jo ikke opp laserveggen og prøver å campe ut Luigi på en måte, så jeg skjønner at han vil ha en liten bane hvor det er mulig for han å være på Luigi hele tiden. Og kommer seg tilbake til kanten hvertfall. Og så tournament winner. Og oppå plattformen der var ikke Martin klar for. Jeg har sett noen ganske gode ledge dasher fra Saf, så... Han er varm, vet du. Martin har ikke helt klart å conteste han ordentlig fra kanten når han ikke gjør dobbelt laser, da. Det er en ting da, som er verdt å nevne, føler jeg. Ofte når Saf har kommet seg tilbake på bana, og vært en sånn litt over bana, liksom, så har han alltid fått kanten helt gratis. Mm. Ja, Martin tør ikke helt å hoppe ut etter... Han står liksom nesten midt i banen og bare venter. Charger F-smash. Men jeg synes han burde gjøre noe med det. Han kan mest sannsynlig få noe ut av det. Kommer helt over banen der. Så ut som han oppgitt feil vei der også. Jeg synes det så ut som det.
men jeg hadde tenkt å si at jeg trodde Martin skulle ta det gamet her på starten, men nei da. Nei, det ser veldig bra ut så langt fra... Det blir nok et game 5, tror jeg. Mest sannsynlig. Og jeg synes Saf har utrolig sterk momentum nå, og det får han mest sannsynlig holde med seg inn i last game. Det ser ut som Saf vet akkurat hva han vil. Og downtilt der, ja. Fy søren. Utrolig solid. Martin med drikke-Jones. Oi, oi, oi. Tørsthetsbortforklaringer. Det er drikke-gutta, vet du. Ja. Ja, det er drikke-gutta som er på plass. Klokken er over... Barnetv er over, og da er det drikke-gutta. Fra jekk til drikk. Men ja, han har... Han har Stadium og Dreamland. Dreamland, og så kan han gå tilbake til Yoshi. Yoshi eller Battlefield, men det er liksom... Ja, det blir Dreamland. Han har lyst til å leve lenge. Ja, men... Saf har jo vært utrolig god på Edgeguard og Luigi, synes jeg. Ja, men det er vel så ja. Det han tenker, da. Ja. Oi. Prøver å punishe med smash der. Det funket ikke. Så klart vinner den neeren, bare sånn... Det er Luigi. Det er det den er der for. Og da får han første sokken, Martin. Han tok ekstremt lite prosent også. Noe som er verdt å merke seg. Ja, oi. Men nå... Kommer prosentene opp på Martin her. Dandy fungerer det ikke. Og så blir det akkurat tatt i grann. Oi, og så ruller han inn i grabben. Liten misspacing fra Martin der. Nesten en veldig stor kombo. Så kunne det blitt en hel stopp fra Martin. Men... Det er morsomt å se at de hele tiden adapter til hverandre. Og... Kommer seg akkurat tilbake, Martin. Ruller ut i kanten. Jeg vet ikke om jeg støtter den, da. Oi. Og så går han for jab-up-smasher, faktisk. Er det Fox? Det er litt Fox-tendenser her, men... Han har jo spilt mye Fox før, så... Ja. Sitter den litt. Og klarer Martin nå å få... Down-angler den F-tilten, og da går ikke Falco noen steder. Mister Wavelanden. Muligheter nå for Falco hvis han ikke dør. Oi. Det gjør han. Der da... ser det ut at han dør. Og nå bør Martin bare kunne få så mye som mulig ut av... Ja, han har såpass tidlig på stokket, da, så... Få håpe at han får en del før han dør. Og får en veldig god mulighet her nå. Klarer ikke å... Han prøvde å ride. Get attack der, funker. Og treffer akkurat med ned. Saf er litt sulten på smash-angrepene sine nå. Ja, det blir litt mange smash-angrep, ser jeg. Der også. Og Daniel der. Perfekt. Ikke god DI på den første Daniel, så får han off-stage. Han har ganske mye prosent, da. Plutselig får han en ned til et eller annet. Men vi har sett disse eksplosive zero-to-death-kombone fra Saf. Ja. Men... Vi har også sett litt en Luigi-fair. Ja. Dette her kan bety turneringen... Oi! For Saf. Dette er siste stokket hans. Ja, potensielt. Og fått til å telle. Fått masse prosenter på seg allerede. Ikke optimalt. Nei, det her ser ut som Martin klarer å holde composition sin litt bedre. Ja, ja. Og der er det over. Veldig bra set, vil jeg si. Det var utrolig gode kamper. Var et godt set. Saf var veldig opp og ned. Litt mye frem og tilbake, ja. Når han var god, var han kjempegod. Når han var dårlig, var han ikke fullt så kjempegod. Ble tatt